skal starte med lagoppstillingen til bortelaget. Katrine Østergaard Larsen starter I mål. Laura Garseth sparker I gang denne matchen. Se bak opp mot Gode. Flaggen ikke oppe. Kristin Haugstad. Da med ballen forbi. For en start for Lyn. Det tok vel ikke to minutter en gang. Før ballen ligger inn etter bak Katrine Larsen. Kristin Haugstad. Andrew får til en slags avslutning. Misforståelse. Ærne bryter. Skyter hun. Stormer framover. Søyland ute til venstre. Trer igjennom Søyland. Søyland alene ved keeper. Fantastisk redning. Jore lemper den inn I boksen på bakste. Der Bekkelund. Bekkelund header! For et fantastisk mål av Johanna Bekkelund. Lydjente. Hun stanger inn 2-0 til Lyd. 1-1. Ned mot Lyd, ja. Skubber hun Orgil, og så skyter hun. Rett på Jørgensen. Med absolutt alt de har. Brunes, hun skyter hun. Hvordan kommer mot bakerste stolpe. De har Jo som hedder vel. I tverrligger. Gigamulig. Legger mot ringen. Og da er det Camilla Bilgaard! Og så det offside på tampen her. Slås inn på bakerste stolpe. Jan Jo får til en heading, men rett I fanget. Dessverre for Lyd, og dessverre for Megård, så blir det siste målet annullert.